Hei, hei! Velkommen til Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening og et nytt arrangement I serien Min metode. Her møter vi sakprosa forfattere og oversettere som snakker om metoden sin og om skriveveierdagene som fører fram til en ferdig bok. Jeg heter Susanne Hedman Hjort og jobber for tiden som rådgiver her I foreningen. Og I dag har jeg gleden av å introdusere oversetter Agnete Øye som neste kvinne ut I møteserien. Kort om henne, Agnete Øye født I 1969 og utdannet cand.philol. Med hovedfag I litteraturvitenskap. Hun en erfaren oversetter med en samlet produksjon på nå 80 titler. I tillegg til en rekke tidsskriftartikler. Som sakprosoversetter hun særlig kjent for sine oversettelser av filosofiske og teoretiske bøker fra engelsk og fra fransk. Øye debuterte som oversetter med Julia Kristjevas Svart sol, som kom ut I 1994. På hennes merittliste finner man også verk som Å betrakte andres lidelse og Om fotografi av Susan Sontag, Etter teorien av Terry Eagleton, og Litteraturens etikk, følelser og forestillingsevne av Martha Nussbaum. Hun har faktisk også oversatt et verk av en tidligere deltaker her I min metodeserien, nemlig Toril Moy, boka Ibsens modernisme, som kom ut I 2006, og som Øye oversatte fra engelsk til norsk. Da hadde hun allerede 8 år tidligere også oversatt en sentral tenker I Moys bok, Stanley Cavell, og hans verk Erfaring og det hverdagslige, som kom ut på norsk I 1998. Agnete Øye har også oversatt en rekke skjønnlitterære bøker og romaner, som for eksempel Duggbryteren av Edwidge Dantecat fra Haiti, Revolutionary Road av amerikanske Richard Yates, og nå, så sent som I 2018, Omriss av britiske Rachel Cusk. Jeg tror ikke det noen overdrivelse å si at Agnete Øye har oversatt verk som rett og slett oppleves som vesentlige og relevante for samtalen om vår tid. Akkurat nå jobber hun for eksempel med å oversette en bok som heter The Age of Anger av indiske Panka Mishra. Hun har nylig oversatt Digital melankoli, en bok av Antoine Compagnon, som også forfatteren av en annen liten fransk sakprosa bestseller, som Øye har oversatt En sommer med Montaigne. Agnete Øye vil I dag samtale med sin oversette kollega Per Kvale. Han magister I litteraturvitenskap og en svært erfaren oversetter I likhet med Øye selv. Det kan legges til at han redigert og bidratt til boken Det umuliges kunst om å oversette fra 1991, og han skrevet boken Fra Hieronymus til hypertekst fra 1998, en høyt ansett fagbok om oversettelse. Vi gjør dette sånn at Agnete Øye først vil holde et kort foredrag om arbeidsmetoden sin. Så går vi direkte videre til samtalen mellom Per Kvale og Agnete Øye. Det blir altså ingen stor pause I mellomtiden, og hele arrangementet vil være en times tid. Og etterpå blir det mulig å stille spørsmål fra salen, hvis noen ønsker det. Men først begynner vi altså med Agnete Øyes foredrag, som hun har gitt titelen «Å virke, men ikke synes». Hjertelig velkommen, Agnete Øye. Gi en varm applaus. Tusen takk. Titelen på dette mineforedraget en feiloversettelse. Jeg trodde I mange år at den svenske finansfamilien Wallenberg, deres motto var at verka, men inte synast. Og jeg synes det var et fabelaktig motto for meg som oversetter, som jeg I årevis moret meg med og formidlet til slekt og venner I selskapelig lag, når jeg skulle beskrive og forklare min egen arbeidshverdag. Men Wallenberg-familiens motto esse non videri, som på norsk å være, men ikke synes som om. Den latinske originalen betyr nemlig å være autentisk, og ikke late som eller forstille seg. Og da falt jo hele mottoet midt I fisk, siden det opprinnelige ordspråket slett ikke handler om å virke I det skjulte, selv om man selvfølgelig kan mistenke Wallenberg-familien for å gjøre det da. Men om å være den man I all oppriktighet, og ikke høre seg til. Og så kan man jo ha det festlig med den hyppige feilstavingen av esse non videri, nemlig esse non videre, som direkte oversatt betyr å være uten å se. Og det skulle da bety at Wallenbergene tilbringer livet I fullkommen blindhet, og at jeg, som oversetter, sitter med skylapper
og glor på teksten uten å forholde meg til kontekst eller språklige finesser, som en slags robotavatar av Google Translate. Og akkurat det med Google Translate, det det senest I går, å være på et annet møte I en helt annen sammenheng. Og der fikk jeg da det evige spørsmålet om ikke vi snart overflødige. Fordi det finnes jo maskiner. Ja, det den vanlige innvendingen jeg får, om det går an å tjene penger på noe som en robot kan gjøre like bra. Men som de fleste av oss vet, så kan nok ikke Google Translate erstatte et menneske. Da jeg fikk den ærefulle forespørselen om å delta I denne serien, så ble jeg tvunget til å tenke gjennom en god del ting. Og det hva min metode som oversetter av sakprosa og filosofi om jeg I det hele tatt har noen metode, og I så fall om den da konsistent, bevisst og gjennomtenkt. Ifølge Riksmålsordboken så ordet metode planmessig systematisk fremgangsmåte ved løsningen av en vitenskapelig oppgave under utførelse av et arbeid en virksomhet. Ordet kommer fra gresk metodus, som egentlig betyr etterforskning. Og den siste, eller egentlig første betydningen av ordet, kan jeg I hvert fall kjenne meg igjen I, fordi jeg driver og graver og etterforsker I teksten og tekstens omland. Jeg har egentlig aldri tenkt at jeg har noen metode. Hver bok unik og enestående, og hver forfatter har sitt fagområde og sin måte å skrive på, eller sin stil. Men når jeg likevel ser tilbake på det jeg har gjort og det jeg driver med hver dag, så utkrystalliserer seg I hvert fall noen ting, og det kan jo kalles en metode. Fordi det jo ikke sånn at en begynner på noe nytt fra scratch hver gang. En gjør jo ting på den samme måten. Men metoden kommer ofte, I hvert fall I min type håndverk, etter aktiviteten, hvis jeg kan si det sånn. Men det som utkrystalliserer seg, det kan jo I hvert fall kalles metodisk, enda det egentlig ganske like til, og kanskje banalt. Min metode kan deles inn I fire punkter. Lese, oversette, kontekstualisere og finne fagterminologi. Og de punktene glir ofte over I hverandre og følger ikke nødvendigvis den rekkefølgen. Så mye for Riksmålsordbokens planmessige arbeid. Men først, jeg leser originalen. Og prosessen begynner egentlig litt tidligere, for det første som skjer at det kommer et tilbud fra et forlag, og som oftest det fra en redaktør jeg kjenner og har samarbeidet med tidligere, og som derfor spør fordi vedkommende tenker at dette en bok som passer for meg. Og det kan hende det dukker opp rare tilbud, men sjelden vemmelige. Ja, det har jeg opplevd egentlig bare en gang, og det var en forespørsel fra et nok så brudkantet forlag, eller konsortium, eller hva jeg skal kalle det, som lurte på om jeg kunne oversette en fransk filosof med temmelig betenkelige perspektiver på verden. Og da sa jeg jo nei takk, og det også en metode som jeg kan anbefale på det sterkeste. Fordi som ung og uerfaren og kanskje pengelens oversetter, så tar man gjerne på seg ganske mye rart. Men så lærer man etter hvert å si nei til tekster som man enten føler for dårlige eller rett og slett fæle. Men stort sett så får jeg veldig fine og spennende tilbud som jeg sier ja takk til, så sant jeg har tid. Det den ene grunnen til at det viktig å lese originalen først, bare for å finne ut om dette noe som I det hele tatt verdt å bruke tid på. Og den andre like selvsagt, og det viktigere. Jeg må kjenne oppbygningen av teksten og argumentasjonen før jeg går I gang. For å finne ut hvor forfatteren posisjonerer seg innenfor fagfeltet, og hva slags stileie hun legger seg på, og hvilke ord som går igjen som en eller flere røde tråder I teksten. Og før jeg sier ja takk til oppdraget, så må jeg også vurdere hvor mye tid jobben krever. Jeg prøver å lage en timeplan som gjør at jeg kan levere til avtalt frist. Og det veldig, veldig viktig, enda så banalt det kan virke. For å oversette for meg I hvert fall, det et håndverk. Det veldig konkret og håndfast, selv om teksten kan være aldri så abstrakt og vanskelig tilgjengelig, som det heter. Man får et oppdrag, og du skal levere til en frist. Oversetteren nemlig en del av et større maskineri. Forlagsredaktøren har kanskje bestilt trykkeri til en bestemt dato. Markedsavdelingen har satt av tid til denne boka. Det skal gjøres avtaler med manusvasker og korrekturleser. Og det viktig at oversetteren skjønner at dette kommer etter at man selv har levert manuset. Forsinkelser og uforutsette hindringer selvfølgelig lov her som alltid I arbeidslivet, men da bør man jo si fra I god tid, så sant man kan. Og når jeg nevner det I en sammenheng som denne, det fordi jeg mener det så viktig at oversetteren en formidler som også inngår I forlagsmaskineriet. Og det skal man ikke glemme. Jeg opplever meg ikke som en ordkunstner, men som en håndverker. Og jeg tror at for å like å oversette, så må du like håndverket. Det litt sånn taktile ved det, å sitte der og holde på med det. Ja, det var første punktet, å lese.
Og så begynner jeg å oversette, og det gjør jeg på side 1. Jeg begynner aldri ute I boka. Det noen som tar slutten først, men jeg begynner på begynnelsen. Så når kontrakten der signert, og jeg har måneder på meg til å oversette en spennende og interessant eller vanskelig tekst fra engelsk eller fransk, så begynner den egentlig jobben. Da jeg alene I hverdagen. Men det jeg jo ikke. Jeg leser sekundærlitteratur, og jeg googler, og jeg ringer til folk jeg kjenner og ikke kjenner, og spør om ting jeg lurer på. Men I hovedsak sitter jeg med originalteksten og prøver å overføre den til et leselig norsk samtidig. Også viktig selvfølgelig å bevare originalens stileie. Og det ofte litt sånn forskningsaktig for meg da. Det kan by på veldig store utfordringer, for ikke å si direkte problemer, synes jeg, å overføre et akademisk fransk eller engelsk til norsk. Fransk akademisk språk har en egen evne til å ergre vett av meg, fordi fransk har så mange herlige verbformer som kan fortettes eller økonomiseres på en måte som vi på norsk vanskelig kan gjøre uten at det ser ut som kanselispråk. Og da tenker jeg spesielt på present particip, den franske intelligensians gode venn og min onde ånd. For vi kan godt si at noen kom gående, men vi kan ikke bruke akkurat den verbformen av å være I en innskuddsetning uten videre, slik en kan gjøre på fransk, og for så vidt på engelsk, being, etant, og gjøre som de kan gjøre der, og skape en sånn lang, sømløs setning som veldig elegant og ubesværet. Og da løsningen ofte å dele opp setningen, eller bruke småord som eller og, pleier gjerne å være sånn redningen for meg da. Et annet problem, som litt vanskeligere å sette fingeren på, men som jeg støter på støtt og stadig, det fransk og engelsk, de har abstrakte størrelser har på de språkene en tendens til å anta et slags eget liv. En isme eller en tidsepoke eller en filosofisk retning kan brått bli til et aktivt subjekt som både mener og handler. Og på norsk så ser det etter min mening nok så snodig og umusikalsk ut å skrive at marxismen eller liberalismen mente dette og hint. Der må jeg legge inn et menneskelig subjekt. For eksempel at tilhengerne av liberalismen mente at, eller rett og slett marxistene eller liberalistene mente dette og hint. Jeg opplever at altså dette punktet synes jeg kanskje det som jeg synes vanskeligst. Jeg opplever at den franske og engelske akademiske skrivemåten som inneholder dette her, det bidrar til å skape en slags fjernhet eller en sånn avpersonifisering av teksten. Det som om forfatteren har litt berøringsangst for å si at jeg snakker om mennesker, som om det kanskje vil gjøre teksten mindre intellektuell eller mer banal, på et eller annet vis. Litt sånn opp I elfenbenstårnet og trekke opp stigen etter det. Og det et veldig påfallende sjangertrekk ved akademiske tekster på begge de språkene. Men på norsk blir det krøkkete, for ikke å si litt sånn høytravende. Jeg lurer på om det også henger sammen med at det franske språket særlig har jo et latinsk språk med et veldig høyt abstraksjonsnivå. De bruker ord som direkte overført fra latin, mens vi har andre ord for de samme tingene. Et eksempel på den litt sånn vriende avpersonifiseringen har jeg fra den boka jeg oversetter nå, The Age of Anger av indiske, men engelskspråklige Pankaj Mishra. But a curious and skeptical sensibility would recognize that to stake one's position on national superiority is intellectually sterile. Og på norsk blir det veldig pussig å gjøre sinn, altså a skeptical sensibility, at det noen som kan mene noe. Her må det bli noe alla den som har et nysgjerrig og skeptisk sinnelag, eller noe I den retning. Det skal ellers sies at akkurat den boka virker bedragisk lettflytende og lettfattelig på engelsk. Den har veldig populærvitenskapelig preg, men det kryr så av så mange og ordrike setninger og så mange ismer, både gamle og nye, at jeg har laget egen ordliste for å holde tunga rett I munnen. Jeg lurer også på om når det gjelder dette her med det høye abstraksjonsnivået eller fraværet av et jeg da, I disse tekstene, så tror jeg kanskje det også henger sammen med at det som framsettes I slike tekster, det en påstand om hvordan verden eller hvordan et område innenfor verden Og når forfatteren fremsetter den påstanden, så vil han eller hun helst ikke si for mye jeg, fordi da lar du deg på en måte, du stiller deg til, litt laglig til for hogg, for motargumenter, mens når du bare fremsetter noe, så sier du at slik det, tror jeg.
Og så punkt tre, som kanskje veldig så viktig, det konseksualisering. Underveis I arbeidet så forholder jeg meg til veldig, veldig mye sekundartekster. Jeg slår opp og leter etter sitater som da min forfatter bruker. Context is king, som det heter på oversettersk, og det gjelder både skjønnlitterær og faglitterær oversettelig. Sitatlesningen kanskje den isolert sett den mest tidkrevende delen av jobben, for de aller fleste filosofer og teoretikere forholder seg til meningsfeller og motstandere I argumentasjonen sin, og da siteres det friskt, altså. Og hvis verket det siteres fra finnes på norsk, så det god skikk å sitere fra den norske oversettelsen som eksisterer og kreditere oversetteren. Og det kan ta gruelig lang tid, for det ikke alle forfattere som så flinke til å vise til sider eller hvilken utgave de bruker. Men det ikke bare heft å holde på med det, fordi ved å drive og bla I det andre verket, så kommer jeg jo bedre inn I min forfatters tankeunivers og referanseramme. Punkt 4, som egentlig en fortsettelse av punkt 3, og kanskje det viktigste, det fagterminologien. Som oftest så inngår forfatterens tekst I en lang tradisjon som det finnes et innarbeidet begrepsapparat for. Det forekommer fagbegreper og fagord som har bestemte konnotasjoner og betydninger på originalspråket, og som nedfelt både på norsk ofte og på andre språk. Og dem skal man da benytte seg av. Det utrolig viktig å være klar over at det på norsk heter for eksempel herre og trell, og ikke hersker og slave. Eller at transference innenfor psykoanalytisk teori har et solid og vidunderlig tilforlatelig ord på norsk, nemlig ganske enkelt overføring. Men det kan være vanskeligere å vite at neurotransmitters innenfor et beslektet fagfelt, nemlig klinisk psykologi, også heter neurotransmittere på norsk. Sånn at en av de viktige tingene, viktigste, hva skal jeg si, kunnskapene som man må ha som oversetter, faktisk å vite når du ikke skjønner noe. Fordi du nødt til å forstå at her jeg på tynn is, eller dypt vann. Et annet problem, for dette her går det faktisk an å finne ut av, det jo bare å skjønne at her bør det ringe en bjelle, at det for eksempel heter herr og trell, det bør en jo skjønne, hvis en oversetter filosofi. Men hva gjør jeg når forfatteren bruker fagord som ikke finnes på norsk? Ikke nødvendigvis fordi det en nyskapning på originalspråket, men rett og slett fordi det aldri blitt oversatt til norsk I den sammenhengen før. Det opplevde jeg da jeg for en del år siden oversatte et utvalg tekster om modernisme og avantgarde av den amerikanske kunstteoretikeren Rosalind Krauss på PAX I 2002. Det var din, var det ikke det? I beskrivelsen av en bestemt form som ble sentral innenfor modernistisk abstrakt billedkunst, så bruker hun ordet grid. Jeg snakket med en kunsthistoriker jeg kjenner, som sa at hun aldri hadde brukt noe annet enn grid for nettopp den strukturen når hun snakket om sånne bilder. Men grid ikke noe norsk ord, og det var veldig utilfredsstillende å bruke det engelske I en tekst som ellers skulle være norsk. Så jeg på bildene og fant ut at det så ut som rutenett. Så brukte jeg det ordet I oversettelsen og var sant å si veldig fornøyd med min egen oppfinnelse. Men da rutenett jo helt streit fint ord. Jeg kunne også ha brukt raster, men så sant det mulig så foretrekker jeg da å bruke ord som lett å se for seg. Særlig kanskje når det gjelder å beskrive billedkunst. Jeg har lagt merke til at ordet grid brukes av norske kunstkritikere her og der I avisene fortsatt, så jeg lagde vel ikke noe særlig stor presedens. Men det skyldes kanskje også at Krauss ikke blir lest I det vide og det brede, tror jeg. Og et annet ord som jeg har veldig store problemer med, det ikke et filosofisk begrep, men det har mer med politikk å gjøre. The Atlantic West, som hentet fra den boka jeg jobber med nå, The Age of Anger. Det som menes selvfølgelig den delen av Vesten som ikke det kontinentale Europa, nemlig den angloamerikanske kultur- og maktsfæren. Men når jeg googler begrep for å se om det I bruk, så finner jeg bare henvisninger til fiskeprodusenter og jernbaneselskaper og lasteskipsrederier. Så der vil jeg gjerne ha forslag hvis noen har et godt begrep for The Atlantic West. Dette I alle hovedrekk den metoden jeg følger som oversetter. Da jeg begynte å oversette sånne tekster, så var hver bok litt som å gå opp til eksamen. Og den aller første jeg oversette, som vel nærmest kan regnes som en ungdomssynd I dag, nemlig Julia Kristeva, det var jo å gå rett på det tyngste og det verste som fantes. På den tiden så syntes jeg hver bok var litt som å gå opp til eksamen, at jeg var opptatt av å få god karakter. Nå jeg ikke det lenger.
Jeg mer opptatt av å stå inne for de språklige valgene jeg tar, og ikke minst å kunne forklare dem eller forsvare dem om nødvendig. Valgene jeg tar har nemlig betydning for hvordan forfatteren, altså forfatteren, gjerne I betydning teksten, framstår på norsk. Så selv om jeg bestreber meg på ikke å synes I teksten, så gir det meg, om ikke akkurat makt, så I hvert fall et ansvar for å være etterrettelig både overfor forfatter og tekst og leser. Takk. Den på? Denne på? Ja, den på. Ja, hvor skal vi ta fatt? Det var jo så innholdsrikt. Det var jo så innholdsrikt dette her, så jeg lurer på hvor jeg skal ta fatt. Du etterlyste jo en oversettelse her, Agnete. Ja, det gjorde jeg. The Atlantic West. Og da har jeg et forslag. Det vestvendte Europa, kan det gå? Du kan jo tygge på det, eller du kan avvise det blankt, jeg tåler det. Ja, det gjør du nok, men jeg tror jeg må tygge litt lenge på den. Det ikke alle, det ikke alle ord som rett og slett lar seg oversette. Og jeg, men jeg vet at akkurat The Atlantic West, jeg ser veldig godt for meg hva det og det den angloamerikanske egentlig maktsfæren da, I denne sammenheng. Altså den som har hatt en stor påvirkning på resten av Europa, det altså ikke det kontinentale Europa. Men det jo ikke alle ord som nødvendigvis lar seg oversette direkte, så det kan hende jeg må skrive om hele greia, rett og slett. Uff da, ja. Ja. Du var jo veldig opptatt av terminologi, og det slår meg da at det jo mye viktigere med terminologien I sakprosa enn I skjønnlitteratur. Ja. Det stilles jo helt andre krav der til presisjon. Så dette vet du nok mye om. Jeg vet jo mindre om det. Men det jo sånn at det et tilbakevendende problem, også I skjønnlitteratur, naturligvis. Det samme gjelder fransk. Jeg har et, det vet jeg heller ikke så mye, men jeg har et eksempel på en oversettelse fra fransk til amerikansk, som kan kanskje få noen til å hoppe I stolen. Det var Centre Pompidou, en fransk roman, riktig nok. Det ble oversatt til amerikansk med The Shopping Mall. Oh, ja. Ja, det sånne brølere man kan gjøre. Men helst ikke, kanskje. Ellers har jeg ikke så mange franske eksempler da, hvis vi skal... Jeg har en veldig godt eksempel på en fransk, en norsk oversettelse av det franske ordet Saint-Culotte, som altså var en gruppering under den franske revolusjonen, som da ikke brukte knickers, altså ikke disse knebuksene med strømper. De brukte lange bukser, så det høres jo litt rart at de da het de bukseløse, men det var altså at jeg tror det var for å alliere seg med eller vise sympati med arbeiderklassen som da ikke gikk med hoffuniformen med knebukser. Det et stort fransk verk som heter Den franske revolusjonen som det mange verk som heter det så klart, men det en gammel klassiker fra rundt 1900 tenker jeg av en som heter Mathieu og den ble faktisk oversatt til norsk på 1920-tallet av I serien Fra samfunn og vitskap på, det ble utgitt til Målungdommen på Norske Samlaget og oversetterne var ingen ringere enn Kåre Fostervoll og Halvdan Koht og det oversatt til et veldig arkaisk nynorsk og de prøvde seg med en nyvinning på norsk for Les Saint-Culottes og det ble broklausingene det synes jeg et veldig bra ord men det har ikke gått inn i norsk omtale av Les Saint-Culottes. Så jeg tror det heter Saint-Culottene på norsk også. Ja, jeg kan bare bidra med at jeg har spist på Saint-Culottes I Paris, og der hadde alle bukser på, så lenge jeg var der I hvert fall. Du,
Du har jo, her har vi en ting, vet du, et eksempel på hvordan man kan jukse litt I skjønnlitteratur med terminologi og, og betegnelser. Walmart, det du nødt til å oversette med Walmart I, I sakprosa. Men I skjønnlitteratur så kan du jo kanskje si den store kjeden eller noe sånt, og varehuskjeden ja. Eller noe slike ting. Det kan man tillate seg. Og hvis det også gjelder, ja, jeg var nemlig borte I blomsternavn. Der kan jeg jukse litt, vet du. Det var en skjønnlitterær tekst dette her. Altså, jeg kan oversette, det var noe tysk, men jeg kan oversette til blåveis, dette blomsterflore, eller til blåklokker, eller til blåkoll. Ingen vil merke noe der. Så lenge det skjønnlitteratur og det går unna, og poenget at det vakkert og blått, så kan man ikke gjøre I sakprosa. Nei, det går ikke. Der mener jeg at, eller det jo ikke bare noe jeg mener. Når du, I sakprosa så det veldig ofte, bortsett fra selvfølgelig, det finns jo essayistikk som jo innenfor sakprosaen, hvor ofte formen veldig, veldig viktig. Men generelt I sakprosa så det sånn at, synes jeg da, at teksten, eller språket peker ikke på seg selv. Det innholdet som I fokus, og da kan du ikke tillate deg så mange sånne avstikkere fra det terminologisk korrekte. Det ikke formen primært som står I sentrum, selv om det skal jo... Det viktig det også, men det ikke... Dette tekster som gjerne ofte ikke skrevet for å eksperimentere med en gitt form. Ofte fordi det også veldig akademisk, og da forholder denne teksten seg til en akademisk tradisjon, eller en sjanger. Og for å bli akseptert innenfor den sjangeren, så må boka på en måte oppfylle sjangerkravene, mener jeg. Ja. Og derfor så blir det, jeg synes det vanskeligere ofte å oversette fagbøker enn, og sakprosa enn skjønnlitteratur, enn da en skulle kanskje tro det motsatte. Fordi jeg har ikke så mange sånne jongleringsmuligheter. Du slipper jo det å ta hensyn til stort sett da, til rytme og klang og rim og syntaks ofte, og sånne ja. Ting. Gjør man, ja, det sakprosa, altså omfatter jo biografier og essayistikk, ikke sant? Ja da, det sant. Det kan være slike hensyn å ta der også, men gjerne I mindre utstrekning. Du, jeg tenkte på en ting, dette med metode. Du hadde vist ingen metode før du ble bedt om å sette det på begrep, det du drev med. Det samme gjelder meg også. Og jeg tenkte jeg skulle se litt på dette med metode og bakgrunn for det, og du hadde jo etymologien der fra det greske helt klart for deg. Ja. Men jeg har alltid trodd at det hadde noe med Metodius å gjøre, han som var broren til Kyrillos, han som også oppfant. Det kyrilliske alfabet eller skriftsystemet etter åpenbaring da fra oven, riktig nok han måtte innhente tillatelse fra patriarken og keiseren av Byzans for å få den åpenbaringen og den fikk han Kyrillos, men han fikk hjelp av lillebroren som het Metodius og som var veldig metodisk av seg nemlig han lagde sånn lydmetode fra som han lagde også disse bokstavene da fra ved hjelp av gammelslavisk og denne overføringen som han hadde en egen metodikk for. Nok om det. Første gang jeg hørte om metode, det var av Herbert Senkerud, som mange her til å kjenne. Ikke bare som redaktør av Cappelens store engelsk-norsk, men som ja, en kjent og kjær foredragsholder og veldig god oversetter. Og han fortalte følgende, at han oversatte alltid den første siden 10 ganger på sin gamle Remington eller hva det var. Så han oversatte, og så rev han ut arket, krøllte sammen og forkastet det opp til 10 ganger også. Det gjør ikke vi lenger. Men det var det eneste jeg visste om metode før vi fikk dette oppdraget her. Men du må jo ha til en metode, altså du har jo oversatt i ja, du sa jo ganske detaljert hva som var din metode da. Og den omfattet jo veldig mye til med hensyn til forlag og... Ja, det synes jeg faktisk veldig, veldig ja, viktig. Ja, eller merke til det. Så tenkte jeg, ja, jeg har vel noe av den samme metoden jeg kan kanskje supplere med. Jeg tenkte stavekontroll. Jeg kjører alltid stavekontroll. Det gjør jeg altså. Og så tar jeg papirutskrift. Men før jeg gjør det, så scroller jeg til alle asteriskene jeg har satt underveis ved ting jeg var litt sånn usikker på. Så scroller jeg meg frem til dem og prøver å ta det underveis. Og så tar jeg papirutskrift, og så bruker jeg
ja, tørrblekkspenn holdt jeg på å si, eller blyant, og retter den før jeg går videre. Og jeg, det altså en finlesing, og så fører jeg inn dette her digitalt da. Det vel ikke så veldig originalt det jeg gjør der, men alt dette jo metoden da. Ja, jeg synes i hvert fall som at en kan snakke mye om kanskje sånn veldig abstrakte størrelser når en sitter og, om det vi arbeider med. Men for meg så det å oversette først og fremst som sagt til et håndverk, og det er konkret, du sitter der, og det nettopp sånne ting man skal gjøre. Det liksom noe taktilt ved det. At du blar i bøker, du slår opp ord, og du må like den delen av det, tror jeg, for å få det til også. Og selvfølgelig så det viktigste er jo at du opplever nærmest en sånn her kjempeglede når du finner en formulering som bra. For jeg synes det vanskelig å oversette særlig kanskje disse veldig, veldig ordrike amerikanske akademiske tekstene, for de har en tendens til å fortelle oss ting så skrekkelig mange ganger. Altså ting som vi på norsk kanskje ville skrevet nok så kortfattet, det har amerikanske akademikere en tendens til å skrive fryktelig langt om. Og da hender det at jeg opplever at har vi ikke fått vite dette noen ganger nå? Men jeg kan jo allikevel ikke bare kutte ned, synes jeg. Jeg må jo la det stå der, selv om man da kan føle seg litt sånn, tror du at jeg dum? Men sånn det. Altså det jo også å være tro mot teksten da. Så den må jo passe seg så den ikke faller for fristelsen til å hjelpe til litt. Det å være tro mot festen, skal høre. Mot teksten, ja. Det er en sånn gammel dikotomi, det der med å være trofast eller troløs, ikke sant? Den går jo tilbake til 1600-tallet. Men, altså enten den skjønne oversettelsen, den måtte være troløs, ikke sant? Akkurat som en kvinne, men en trofast kvinne, hun kunne jo ikke være skjønn. Og det jo litt håpløst, den der dikotomien der. Og altså, man skal jo, skal man være trofast mot det norske idiomet. Noen mener at det det aller viktigste, og noen går veldig langt der, eller særlig gikk veldig langt. Jeg kjenner jo oversettere som har fjernet seg så langt fra teksten, hvis de døde nå, den tidligere generasjonen, at du ikke kjente igjen originalen i det hele tatt, også på noen måte. De la veldig mye av seg selv inn i det, og var til og med, ja, nå jeg kanskje litt stygg da, nå har jeg et tilfelle hvor en var veldig glad for at han ble gjenkjent som oversetteren, uten navnsnevnelse, bare på grunn av sin tekstinnsats der. Jeg mener jo at man kan som oversetter etterlate fingeravtrykk i teksten, for hvis man legger ryggen til, ja, fingrene er ikke der, men hvis man legger sjela til og gjør sitt beste, kanskje også ved å bli litt inspirert av det utenlandske idiomet, kanskje skaper noe nytt, eller i hvert fall lager et lite løft på norsk, så kan det være bra. Man skal ikke være så redd for å være usynlig, tenker jeg, Agnete. Ja, nei, for å være synlig. Du sa at du likte å være usynlig. Ja. Ja, jeg gjør nok det i akkurat sånne tekster. Og det... Ja, altså jeg oversatte, som ble nevnt her, Toril Moys bok om Ibsens modernisme. Det var veldig en rar opplevelse, fordi jeg oversatte da en engelsk tekst som var skrevet på engelsk av en norsk forfatter som kunne virkelig gå meg etter i sømmene, uten å gjøre det. Hun var veldig ordentlig på alle mulige måter. Men der var jeg kanskje spesielt oppmerksom på nettopp at det var ikke min tekst, at jeg skulle ikke synes, fordi... Dama lever jo, holdt jeg på å si. Altså, eller det er, og fordi hun snakker da norsk. Hun er norsk. Men hun la seg jo ikke noe videre opp i oversettelsen av den grunn. På noe vis. Men det helt klart at det du sier om fingeravtrykk, jeg tror nok at alle som oversetter og som har oversatt en god del, de vil jo ha sin stil. Altså, det vil jo sikkert, jeg ikke i stand til å peke på mine egne fingeravtrykk, men kanskje noen andre kan det. Altså at man har noen vendinger, eller det jeg kaller krykker, da, som hjelper deg til å komme rundt vriende ting. Du bruker kanskje noen av de samme språklige hjelpemidlene for å, som du søker tilflukt til flere ganger, da, når det oppstår problemer på det andre språket. Ja.
Jeg må jo kanskje bare tillegge at jeg føler meg veldig som trofast fyr når det gjelder tekst. Altså. Jeg forsøker å være trofast mot forfatteren eller hele teksten langt på vei, men jeg må jo prøve å få til noen løft underveis også, så jeg ikke havner det som vi kaller oversetter norsk, som litt sånn flatt og standardaktig og lite oppfinnsomt. Det jo ikke bra heller. Men det kanskje et større problem i skjønnlitterære oversettelser, tror jeg. Ja, det det nok. Ja. Det nok. Det nok. Men i begge former for oversettelser så det jo det jo lett å havne i et sånt, ja, et, en form for standardnorsk. Da. Jeg veldig redd for å... jeg blir litt sånn schizofren når det gjelder språk, for jeg snakker et relativt sånn østnorsk med mye anelser og sånt. Og så det jo sånn på bokmål at du har veldig, veldig mange valgmuligheter når det gjelder hvilket, hva skal jeg si, markeringsnivå du vil legge deg på i teksten. Og jeg opptatt av å ikke språk, jeg opptatt av at språket da ikke skal være markert, eller altså med all respekt for Ari Lindeberg, men jeg vil ikke skrive et Lindeberg-norsk, for det opplever jeg som veldig markert. Det å ta et nærmest et politisk standpunkt. Og det er veldig sjelden at en fransk kunstteoretiker ønsker eller mener å framstille seg på den måten. Da prøver jeg heller å legge meg på et litt sånn standardisert riksmål, tror jeg. Enda jeg har gått bort fra å skrive frem, jeg har begynt å skrive fram, faktisk. Verst jeg har hørt. Nei, men altså nå i riksmålskretser så sier man nå på Norsk Akademi for Språklitteratur så sier man nå bokmål skråstrekk riksmål om sitt eget språk som det nå heter. Ja. Så man nevner faktisk bokmål først, altså man begynte med det aller siste året. Det jo en rivende utvikling. Mm. Ja. Men en del av sånne, det metodiske er jo også nettopp det der, og som du var inne på når det gjelder stavekontroll og sånn, det som jeg også kan synes litt vanskelig, det konsekvens på norsk. Altså, det dette fram og frem, og boka, boken, skal det være samsvar, hist og her, så kan du si boka, men solen, for eksempel, eller må du da velge alle a-endelsene? Det synes jeg og der jeg ikke konsekvent. Nei, men når du sier konsekvent og konsekvens, så jo det noe som kanskje kunne inngå i ens metode. At man velger de samme ordformene og for eksempel navn på personer. Ja, det må man jo helst få riktig. Jeg husker jeg hørte om igjen, det var skjønnelig at du hadde oppfattet vedkommende med hovedpersonen eller biperson som kvinne, og så viste seg på slutten av boken at det måtte være en mann. Med en stor revisjon. Ja, men det var de kanskje ikke på navnet. Da hadde kanskje vedkommende ikke lest hele boka. Men du, jeg hadde en liten ting jeg hadde lyst til å nevne for deg når det gjelder terminologi. Jeg oversatte en bok av John Irving, som var, det skulle være hans biografi, men det var altså hans bryterbiografi. Det handlet bare om bryting hele boken. Og da måtte jeg få riktig norsk terminologi da. Så det var noe som, ja, det var sånn, hva heter det, sånn, revet av en scene her, det heter... a torn rotator cuff tendon, ja, rotator cuff tendon. Og hva heter det? Det heter jo ikke en røket rotator cuff-scene eller sånt noe. Jeg måtte jo konsultere medisinsk ekspertise da, og de sier nei, det heter bare en ting på norsk, det heter rotator cuff. A torn rotator cuff tendon, rotator cuff. Så det noe med at når man skal ha riktig terminologi på norsk, så kan det hende at det går noe tapt, da. I hvert fall klangen og skjønnheten i dette tilfellet. Ja, og så var det jo et grep, det var masse grep, vet du, som måtte oversettes, så jeg måtte kontakte brytemiljøet på Kolbotn. Og det var crossface cradle. Det høres jo ganske elegant ut. Og hva het det da? Jo, det het Reka. Og det heter ikke noe annet enn Reka. Man krøllet motstanderen sånn sammen som Reke eller sånn. Reke. Så det heter Reka, og da, jeg mener, jeg føler jo at noe går tapt, men det blir jo korrekt på norsk da. Ja, ja, hvor skal jeg ta tak i den? Nei, den behøver du ikke ta tak i. Ja, nei, men det jo sånn det må være. Altså, det hva var det du sa en gang, at det du mister på... Ja, hva var det der du sa med... Ja, det man forlorer på... På gungerne. Tar man igjen på karusellen, eller noe sånt nå. Og det går jo lettere i skjønnlitteratur, da, naturligvis, enn i sakprosa.
Det er også en sånn gammel oppskrift fra skjønnlitterære oversetter det. Det er mye lettere å oversette ting som er skrevet godt enn ting som er skrevet dårlig. Det høres selvfølgelig litt sånn selvinnlysende ut, men det er noen som ikke er enige i det. Men gode tekster er ofte, de har ofte et slags sånn gjenklang eller et tilsvar på norsk som gjør at du finner noe i ditt eget språk som kan brukes for å gjengi originalen. Da. Og det gjelder både sakprosa og skjønnlitteratur. Men faktisk i ganske stor grad sakprosa, fordi ja, det er dette med den akademiske sjangeren som noen ganger kan bli så tørr, men det finnes veldig gode sakprosaskribenter, og det finnes filosofiske tekster som er skrevet uhyre elegant og ganske enkelt. Av og til så lurer jeg på om det er sånn at dunkelt sagt er ofte dunkelt tenkt. Det har foresvevet meg altså, at det hender at en veldig teoritung bok kanskje viser seg og kan være av og til litt sånn mystisk i innholdet. Men samtidig så finnes det vanskelige ting som er vanskelige, og da blir det også vanskelig skrevet. Altså hvis det er ikke alltid sånn at det stemmer da, med dunkelt dunkelt sagt er dunkelt tenkt. Men det kan jo være for eksempel metaforrikdom da, også i sakprosa. Ja, absolutt, også, ting, i høyeste grad. Ja. Da må man vel også være litt sånn oppmerksom. Det hører vel til ens metode at man er mistenksom hele veien. Ja. Hva er dette, noe lydlikhet bare liksom? Eller er det en metafor her som jeg burde passe på så den ikke blir alt for norsk når jeg oversetter den for eksempel? Eller mange sånne ting som mistenksomheten kan hjelpe en til å ta hull på altså, og gjøre noe med. Har du noe spesielt forhold til dette med å oversette metaforer? Eller jeg synes det er vanskelig, fordi nå kommer jeg ikke på noe godt eksempel akkurat nå, men det er, de skal jo være med. De er veldig sjelden tilfeldige. Altså, vi har jo døde metaforer på alle språk, og de kan man jo egentlig bare fortsette å la være døde. Da kan du bare oversette et bordbein med et bordbein. Men der forfatteren bruker en bevisst metafor, så synes jeg jo at man må prøve å holde fast ved den også på norsk, da, selv om det vil være en fremmedartet metafor på norsk. Også fordi i sakprosa eller filosofi så vil det jo gjerne være at denne metaforen har en helt spesiell betydning for denne tenkerens ideunivers, og da må en holde fast ved den, synes jeg. Ja. Selv om den ikke har vært brukt på norsk før. For da vil det være en sånn vesentlig del av denne tenkerens tankestruktur. Eller det vedkommende vil formidle. Ja, der har du noe spesielt krevende å forholde deg til, ja. Og jeg tenker på en annen ting i forlengelsen av det der. Intratekstualitet. Det har jo også med konsekvenser å gjøre, som vi snakket om i sted, og intertekstualitet. Alle disse henvisningene man må være oppmerksom på. Ja. Det er kanskje også noe du har vært borte i. Ja, hele tiden. Det er grunnen det jeg driver mest med, synes jeg. Det er at når jeg oversetter en, som den jeg holder på med nå, da, som ikke er utgitt enda, denne Age of Anger, som handler om ekstremisme i vår tid, og hvordan det er, forfatteren mener da, at dette har, han peker på de lange linjene, de idehistoriske linjene, tilbake til fransk revolusjon og videre på 1800-tallet med alle disse frigjøringskrigene og den misnøyen blant unge, sinte menn. Hvor var det jeg skulle nå? Referansene, ja. Og han siterer altså så vanvittig mye fra alt. Han siterer Rousseau, han siterer Hegel, han siterer Tocqueville, masse. Og der er det sånn at den intertekstuelle rammen, da, og han, altså det er helt virkelig helt sånn vanvittige mengder med sitater, og der er jeg jo nødt til å lete veldig, veldig mye. Eller at jeg setter noen andre til å lete for meg hvis jeg ikke har tid. Det hender jo jeg gjør. Jeg har en leter, bakkemannskap hjemme. Men jeg må jo også lese disse andre tekstene, fordi den intertekstualiteten er så sentral for forfatterens eget
egen argumentasjon, altså hans egen, det han vil fram til. Da han må, jeg må ha med det. Og, det, og da må jeg også lære, eller finne ut av, hvis jeg ikke kan det fra før, hva som de sentrale begrepene hos dem han siterer fra. Samfunnskontrakten, for eksempel, altså den typen ting som hos Rousseau, som sånn sentrale ting. Men det vanskelig. Ja, og så kan det være sånn at når du finner frem til de foreliggende norske oversettelsene, i den grad det foreligger, så har ikke de kanskje tatt med akkurat det poenget som du ute etter, eller har kanskje feil oversatt til og med. Sånt forekommer. Det forekommer, og da... Og det hender at det oversatt, ikke nødvendigvis feil, men bare annerledes, sånn at særlig, synes jeg, når, la oss si at en amerikansk forfatter viser til en fransk filosof, så vil han vise til, i veldig stor grad, til et engelsk oversettelse av denne franskmannen, eller tyskeren, eller russeren, eller hva det er. Og hvis jeg da finner en norsk oversettelse, så kan det jo godt hende, som oversatt fra fransk, fra russisk, så kan det hende at den ser helt annerledes ut, fordi en amerikaner eller en nordmann vil kanskje oversette en russisk eller fransk tekst veldig annerledes, fordi vi bruker våre referanserammer også i det. Og da hender det rett og slett at jeg må oversette på nytt, altså. Men jeg kan jo ikke russisk, for eksempel. Så hvis det en som siterer Dostojevskij, som han her, fyren her gjør da, i stor grad, så må jeg jo, enten må jeg bare spørre en som kan russisk, eller så må jeg bare rett og slett oversette fra engelsk, sånn, og eventuelt skrive en nota, at her den norske oversettelsen, avviker såpass mye fra det engelske, at liksom poenget til min mann da, forsvinner helt. Det er sånn en merkelig liten sånn, et intertekstuelt lite avvik som dukker opp nå da. Ja, vi har vel tatt mye viktig nå. Jeg tenker på dette med å oversette titler og navn på institusjoner og sånt, var så vidt sneit vi innom det. Men jeg er nødt til å nevne oversettelsen av Jostein Gaarders Sophies verden, Sophie's World. Det vel kjente eksempler, men jeg bare må gjøre det, for jeg synes det så morsomt. Kanskje noen ler til og med. Hamsun ble jo oversatt til Steinbeck i den amerikanske utgaven. Og Wergeland til Lord Byron. Og Velhaven ble oversatt til Shelley. Det var slike ting som ikke vi ville finne på å gjøre i Norge, ikke sant? Men det kan jo hende at de amerikanske eller utenlandske størrelsene, navnene er helt ukjente og kanskje kan trenge til en liten forklaring eller en kontekst i den norske oversettelsen. Har du vært borti noen sånne tilfeller? Ja. Hvor du har følt at du må legge inn noe forklarende? Ja da, det hender, ja. Det hender. Men kanskje ikke så mye i sakprosatekster egentlig, men absolutt, altså, men, og det er jo hvis det et eller annet begrep som helt overhovedet ikke finnes hos oss, eller som så, eller det vises til noe som liksom så opplagt for eksempel for et amerikansk publikum, men som ikke noe opplagt for oss, da mener jeg det helt på sin plass faktisk, og ta det med i en note. Note, ja. Så du bruker fotnoter eller sluttnoter, ja. For å vise, kanskje særlig sånn, når det gjelder historiske ting som har foregått, som ikke så opplagte for oss. Også hvordan det var med de franske, alle disse franske revolusjonene som kom og gikk gjennom hele 1800-tallet, for eksempel. Som ikke er helt innlysende. For oss, da for å gjøre det begripelig, for i det hele tatt for å gjøre teksten, altså gi den en berettigelse på norsk, så hender det at man må forklare. Ja. Går du så langt som til å skrive et forord eller etterord også, fordi du føler at du må gjøre rede for ting, ikke minst dine egne oversetteriske valg? Nei, så vrient har det ikke vært. Men det har jo heldigvis ofte vært sånn at kanskje særlig i sakprosabøker som jeg har oversatt, så har det alltid vært et forord eller etterord av en som kan faget, ja. Som til leseren. Og det har vært veldig fint. Jeg synes det lov å skrive et forord eller etterord, oversetterens eget,
som ja. Relaterer seg til oversettelsen, hvis det noen spesielle problemer. Eller... Ja, det jeg helt enig med deg, selvfølgelig. Så det, det kan du gjøre. Ja, jeg har en bok hvor jeg nødt til å gjøre det. Ja, se det. Så det ja. Så, som handler om Victor Hugo, og den boka som ikke ute enda, jeg vet ikke når den kommer. Men det, det så sært, fordi vi vet hvem Victor Hugo som forfatter av De elendige, men her handler det da om Victor Hugo som nærmest Frankrikes Bjørnson. Og en bok om Bjørnstjerne Bjørnson, som ble oversatt til fransk, det ikke sikkert at det ville virke så veldig relevant. Så der tror jeg det må et etterord til for å rett og slett forklare hvor viktig Victor Hugo faktisk var som i det franske, i åndslivet rett og slett, samfunnslivet. At han gjorde mye mer enn å skrive De elendige, for eksempel. Ja, det alldeles utmerket. Ja, jeg tror vi har vært igjennom det meste igjen også. Nå er vel publikum veldig opplyst, og jeg vet ikke hva jeg skal ta fatt på nå, jeg rett og slett. Men jeg kan vel ta fatt på det jeg egentlig hadde tenkt å begynne med. Nemlig i forbindelse med at jeg sa at den metoden jeg hadde hørt om, det var Herbert Senkerhus, og han skrev første side om igjen 10 ganger. Og hvorfor gjorde han det? Jo, det var for å finne tonen. Det var riktig nok skjønnlitteratur det dreide seg om da. Men er det sånn at du også må liksom streve litt, eller føle deg frem for å finne tonen i sakprosaen også? Ja. Ja, det tror jeg gjelder i alle tekster. Absolutt alle tekster. Det, ikke, det må man jo. Det jo... De har jo en melodi. Hver forfatter skriver veldig forskjellig. Så det gjelder jo å finne den melodien. Det skal jo ikke være min melodi. Det, jo, det skal ikke høres ut som meg, synes jeg. Da. Jeg synes det skal være den forfatteren som skal framstå, ikke jeg. Altså, jeg jo skjønt enig i dette, det helt klart. Jeg bare sier at man skal jo, kanskje man er nødt til å synes litt, hvis man har lagt seg litt ekstra i selen for å lage et litt løft i teksten, og ikke liksom forfalle til noe sånn standard oversett i norsk, som noen sier, sant, når de sier noe stygt. Men jeg greier som sagt ikke å peke på noen sånne, peke på noe av mitt i disse tekstene, egentlig. Ja, jeg føler på sett og vis at vi har kommet til vei senere, enda vi kunne sittet og snakket i timevis. Men det gjør vi jo ofte. Det gjør vi jo hele tiden ellers, da. Men så jeg synes kanskje at det er mulig å åpne for noen spørsmål fra salen, eller hva synes Agnete? Ja, tusen sånn takk, Agnete og Per Kvade. Da er det mulig å stille spørsmål, og si gjerne hva dere heter før dere stiller spørsmålet. Ja, jeg heter Lars Holmansen, oversetter sakprosa. Jo, noe av det som jeg synes er vanskelig, da, eller som tar lang tid og grubling, er også å finne løsninger på metaforer, da. Hvor du ikke kan liksom, få det til på norsk. Da. For ikke bare eksempel akkurat nå jeg holder på med nå, da, med en akademisk tekst for Norsk Filosofisk Tidsskrift, da, hvor det er en... anvendelse av Heidegger på de sånne svarte altså sånn frigjøringstenking da for de svarte da, så det er en metafor in the wake, i kjølvannet, og det refererer til slavehandelen da, altså at det er, ikke sant, du ser for deg slaveskip, ikke sant, krysser Atlanteren her og i kjølvannet av dette skipet da, så tanken er at vi lever da, særlig sorte lever på en måte i kjølvannet av slavehandelen da. Og det heter wake. Det, også, det, det høres da utmerket ut, synes jeg. Ja da, og dette wake blir som sånn brukt av noe som våke og årvåkenhet og altså en del andre betydninger som ikke har noe med vann å gjøre. Og det er et eksempel at du kan liksom ikke... Du kan ikke få det der til å gå opp, da. Sånn at jeg føler at jeg bruker litt tid noen ganger på å liksom, se problemet og innse at det ikke er løsbart. Da. Ja, jeg er jo for så vidt helt smertelig enig med deg. Det er av og til du må gi avkall på noe, altså. Det tror jeg. Det er ikke alltid det... Altså, det er det så veldig deilig når du oppdager at yes, det passer, eller du finner noe som er så veldig fint, men
Men jeg tror at i veldig mange sammenhenger så det noe I originalen som du vil gå glipp av I overføringen. Ja, det gjøres jo nå et forsøk I disse dager på å oversette Finnegans Wake, og allerede titlen byr jo på disse problemene. Det Finnegans likvake, kjølvann, Finnegan is awake, og så videre. Muligheten legio her også. Så den var vrin. Men hadde du den ikke på tysk da, var det ikke det? Ja, det engelsk. Ja. Nei, jeg tror ofte at det noen sånne ting uløselige. Det en del av frustrasjonen ved jobben, tror jeg. Det et eksempel. Engelsk tekst som tar med seg noe allerede veldig vanskelig på tysk, og liksom tar det inn I det engelske og fortsetter å gjøre det vanskelig. Så. Men sånne tekster jo egentlig morsommere også, da. En sånn standard grå, sånn som du nevnte, sånn amerikansk bla bla, jeg kan se det for meg. Liksom. Det går fort, men det kjedelig. Mens dette andre morsommere. Ja, da. Jeg helt enig med deg. Ja, vi liker utfordringer, men ikke så godt I umulige. Det finnes jo ting som umulige å oversette. Det du kanskje enig med meg I? Ja. Jeg ville aldri for eksempel gått løs på Finnegan's Wake, men det jo... Det ville jeg absolutt aldri ha tatt I med ildtang. Ikke Shakespeare's samlede ord. Nei, også lyriske ting. Ikke sonettene, men noen har gjort det likevel. Ja, og det går jo bra. Så. Nei, man finner vel sin... sin sjanger, tror jeg. Jeg tror at man kan oversette flere typer bøker og flere sjangere, men jeg holder meg for eksempel veldig langt unna lyrikk og alt som på vers. Men noen jo spesialister på det, så. Mm. Ja, mitt navn Long Li Tuan, og siden dere ikke nevnte det, altså dette kjempemoksomt for meg å høre på, fordi jeg sitter på den andre siden av bordet, for det sånn, fordi min bok I ferd med å bli oversatt. Ja. Og det jeg lurte på, var jo, siden dere ikke nevnte dette her, var jo liksom om dere snakker med forfatteren, fordi jeg har da nå, det mange språk som jeg ikke kan, som jeg ikke kommer til å kunne hjelpe oversetteren, med mindre vi også snakker på engelsk. Men når det gjelder den engelske oversettelsen, så vi I veldig tett kontakt. Og det som morsomt jo selvfølgelig, dette den andre oversetteren, fordi den første, hun som lagde kun denne her prøveoversettelsen, da boken ble kjøpt, så spurte forleggen meg hva jeg syntes om det. Og jeg likte den egentlig ikke. Og da sa jeg det da, og da fant han en ny oversetter som jobber med teksten min nå. Så det har med, så alt dette med, så når det gjelder alle de andre språk, så jeg vet ikke liksom hvor troløs eller trofast, jeg vet ikke hva slags ideal de har når det gjelder oversettelse, det må jeg bare leve med, men når det gjelder, så nå har jeg to da, ikke sant, og hvor jeg valgte den ene, ikke sant, når det gjelder engelsken. Og jeg, som forfatter, så synes jeg at jeg ikke så opptatt av at de skal være sånn, veldig trofast. Altså slik at man kan jo definere trofasthet kan også defineres på forskjellige måter også. Jeg ønsker jo egentlig at boken skal leses at det skal være flyt, ikke sant? Og at den skal høres ok ut og ikke høres krøkkete ut og at det som jeg har liksom ja, de partier som jeg synes fint, jeg ønsker at den skal klare det også, ikke sant? På engelsk. Ja, nei, så snakker dere med forfatterne? Ja, det var akkurat det som skulle være oppfølgingsspørsmålet mitt nå. Men du spør meg, og du spør oss. Ja, jeg har snakket med forfattere rett som det og fått veldig god hjelp. Jeg sender gjerne en liste til dem med problemord og problemsteder I det hele tatt, og får alltid utfyllende svar. Veldig, veldig takknemlig for den kontakten jeg har hatt der med. Alle forfattere har vært veldig beredvillige og til god hjelp for meg. Og du? Jeg gjør det jo ikke så veldig ofte. Jeg blir vel litt forlegen, tror jeg. Men noen ganger så det jo død, da. Ja. Det hender jo det også. Men nei, jeg har ikke... Jeg litt
tilbakeholden med det, rett og slett. Jeg vet ikke alltid hvordan jeg skal formulere spørsmålene mine. Og så, hvis jeg har noen, så jeg prøver å karre meg rundt som best jeg kan. Jeg har oversatt en roman nå nylig, hvor hovedpersonen er forfatter, og har da fått en av bøkene sine oversatt til polsk. Og så har hun en polsk håndverker i huset, og han tror at hun kan snakke polsk, og blir veldig glad, for han tror at hun kan snakke med ham på hans språk, og sier, nei, det kan jeg ikke. Ja, men dette er jo boka di. Ja, nå er det blitt en polsk bok, og den dama hadde hun da hatt veldig mye kontakt med denne polske oversetteren, og forfatteren da, eller jeg-personen i boka, sier at jo flere spørsmål denne oversetteren stilte, jo mindre ble boka hennes egen. Hun tenkte at nå hadde denne oversetteren liksom bemektiget seg hennes bok på sitt eget språk, så det, hun forholdt seg ikke til denne polske boka i det hele tatt, for tolkningene var liksom, hun greide ikke å se liksom noe fellesskap mellom disse språkene. Men i all hovedsak så mener jeg at man bør snakke med forfatteren, selvfølgelig. Ja da. Unnfallenhet fra min side. Ja, et unntak, men det vil jeg ikke nevne her og nå. Det er 99% velvillige forfattere jeg har vært borte i. Ja. Jeg har lyst til å si noe. Jeg heter Live Katrine Slang og jobber i Pax Forlag, og jeg har jobbet med mange oversettelser med Agneta som oversetter. Men også med andre oversettere, norske gode oversettere av både skjønnlitteratur og særlig oversatt sakprosa, kanskje med vekt på teori, kunstteori, akademiske tekster, filosofi, slik som man kan forbinde med Pax. Notesterke bøker. Når det gjelder, jeg er veldig interessert i oversettelse. Det er på en måte den nærheten til språket, det er jo selve teksten. Det er på en måte ned i ordene, og der ligger jo meningen, eller stemningen. Og jeg vil liksom litt advare mot å lage for stort nummer ut av forskjellen på fag og skjønn, og på teori og skjønnlitterære tekster, som jeg synes det var en liten tendens til her, altså at dette er to verdener, dette er to oversettertradisjoner. Det er mulig det er to tradisjoner, men jeg tenker da bør man lære av hverandre. Og jeg tenker at det med energien i en sakprosatekst er jo veldig viktig. Rytmen, flyten, noe av det samme som i en skjønnlitterær tekst, ikke sant? At man skal få det til å fungere, kall det energisk eller ettertenksomt, alt ettersom hva budskapet i den teksten er, da. Og jeg tenker det er like vanskelig å få det til. Man skal være like samvittighetsfull. Og ofte har det jo med syntaks å gjøre også, hvor man virkelig må snu på ting og ikke, og liksom på en måte få en rytme i det. Så det synes jeg ikke skal undervurderes. Og flinke oversettere eller gode oversettere gjør jo nettopp det. Lager en fin energi i den norske fremstillingen. Og dette med konsekvens, som dere var inne på, det er klart det, altså oversetteren er jo, jeg vet ikke, vi har jo språkvaskere også, de bør nevne språkvaskere, språkkonsulenter, som bistår da redaktøren og oversetteren med å på en måte få konsekvens da, at har du sagt det, så bør du ikke si det, men det, ut fra en stilforståelse. Og vi har også flinke sånne. Jeg er veldig glad for å bruke Eli Okkelmo, for eksempel, som er erfaren, og, men også flere, uten at jeg behøver å nevne navn. Det var et poeng. Og så tenker jeg, altså, til Agnete, jeg har jo brukt, jeg vet ikke hvor mange bøker det er egentlig. Det er et enormt antall. Men jeg har også brukt andre, og, så det er ikke det. Men jeg tenker oversetteren bør være følsom for teksten og bør være samvittighetsfull med tanke på dette med å være kritisk, se, som du sa, prøve å skjønne hva man ikke forstår. Altså her er det noe som, det kanskje kan være noe som, ja, det ligger noe bak oss videre. Så det krever jo også en sånn veldig nensomhet og sensibilitet, føler jeg da. I tillegg til denne ryddigheten og ordentligheten og
Og jeg tenker både skjønnlitterære tekster og sakprosatekster jo på en måte situerte. De skapt I en tid, de har en avsender, de har en... Det litt viktig å på en måte få den autentisiteten gjennom å formidle dette da. Og nettopp da ikke oversette, og det gjør man jo ikke I skjønnlitteraturen vel, altså I hvert fall ikke steder og personer, og nok heller ikke planter, vil jeg si. Og jeg har jobbet med Thoreau-oversettelser, og der det jo en flora og en fauna og en tid, og der føler jeg at det må være... Det kan ikke være sånn som Andreas Eriksen som oversatte dette til norsk og fant noen fisker opp I et vann I Østmarka og la inn de fiskene altså, som ikke finnes I den sammenhengen til Thoreau I det hele tatt. Det blir jo helt feil. Så der må man også ha en kort sagt, kanskje lære av hverandre, men jeg har uhyre respekt for oversettere, og jeg synes norske oversettere veldig gode, men man skal ikke tro at sakprosatekster eller faglitterære tekster eller at det kan liksom at det noe quick fix altså at det noe krever noe mindre språkforståelse, stilforståelse, hva det nå Nei, så takk altså. Jeg har bare lyst til å si at jeg mente ikke å oppfordre til juks I skjønnlitteraturen altså. Vi må ha de riktige fiskene I de riktige vannene, men nå synes jeg det var veldig fint du sa så mye om Agnet, som ikke kunne si selv, som sensibilitet og stilforståelse og energi og alt dette her. For vi snakket veldig saklig, vi snakket om metode og sånn, men du, livet sier jo mange vakre ting som selvfølgelig helt riktig, og som gjelder for deg. Men jeg helt enig med livet I at det skal, at begge former for tekster, altså at det ikke skal være så sterkt skille mellom, men jeg tror at Altså, da jeg skulle snakke om å oversette sakprosa og filosofi, så tror jeg kanskje jeg prøvde å se bort fra skjønnlitteraturen. Altså, det kom kanskje litt skjevt ut, men jeg mener jo at også sakprosa har liksom absolutt sin egen rytme og sin egen melodi, da, som jeg sa tidligere, at man skal jo høre den forfatterens stemme også. Ja. Det var godt at det kom så vakkert frem. Ja, jeg heter Tor Tveite, og Agnete, jeg vil spørre deg om en ting, for du snakket litt om det der med dunkelt, sagt der dunkelt tenkt, og så sa du også på et annet tidspunkt litt om sånn blomstrende og litt gjentagende formuleringer I amerikanske tekster, og så lurte jeg på, ser du noen forskjell, eller erfarer du noen forskjell mellom engelske og franske tekster når det gjelder de tingene der, fordi jeg har ikke jobbet med fransk, men jeg jobbet med tysk og engelsk på sånn fagsammenheng da, med musikktekster. Og der min erfaring at de tyske kan ofte være utrolig sånn syntaktisk komplekse, masete liksom, men når du får nøste opp I det, så det alltid en tydelighet, en tydelig tanke, mens de engelske kan ofte være sånn, oi, her sto det, det så veldig flott ut, men når du graver det inn, så sto det nesten ingenting der, liksom. Så om du har noen erfaring med det franske og det engelske? Ja, på mange måter noe av det samme. Altså, jeg synes at en fransk tekst ofte akkurat at den syntaksen veldig lett å nøste opp I. Og om det aldri så abstrakt I sin form, så opplever jeg at det alltid lett å finne en eller annen sånn ganske tydelig formulering inni der. Mens særlig amerikansk akademisk språk har en tendens, for meg I hvert fall, til at de gjentar det samme på så veldig mange forskjellige måter, I mange setninger hvor det egentlig det samme som står. Og det kan godt hende at det også da en viktig del av det nærmest didaktiske I den teksten, og at vedkommende vil nærme seg det samme fra veldig mange forskjellige vinkler, fordi det kan sies på mange måter. Men at kanskje vi som norske da, vi har en annen akademisk tradisjon hvor vi skriver ting litt kortere. Så derfor kan det føles litt fremmed, tror jeg. Så du sa også det var veldig interessant å høre om det at du hadde oversatt en tekst til forfatterens eget morsmål. Det synes jeg var veldig sånn tankevekkende. Ikke minst den
altså det virker ikke som du trenger å bli minnet på at du skal være trofast mot forfatteren og mot teksten, men det må jo være en situasjon hvor du virkelig sånn får den på en måte føler at du har forfatteren hengende over skulderen liksom, og det noe man nesten kunne tenke seg når man jobber med andre forfattere, at man kunne forestille seg at ja, nå skal jeg oversette dette til forfatterens eget morsmål, sånn at vedkommende blir fornøyd. Jeg synes bare det var så interessant å høre om akkurat den prosessen. Ja, da, det var interessant det. Men det. Og særlig fordi hun skrev om Ibsen, så hennes sitater var jo fra den engelske Ibsen-oversettelsen. Så, men Toril Maj hadde også litt, måtte, forklarte da for sine engelske lesere, eller amerikanske primært da, lesere, hva A Doll's House er for noe. At det ikke er en lekstue, men at det er en dukkestue da. Og måtte forklare at, ja, et dukkehus mener jeg, men også forklare hva det, at det heter et dukkehjem i den norske originalen, og ikke A Doll's House. Sånne ting. Det slapp jo, noten kunne jeg bare sløyfe da, for den var jo irrelevant for oss. Flere spørsmål? Ikke noe oversette, men jeg leser. Jeg lurte på litt hvordan den balansegangen blir mellom hensyn til leseren og forfatteren, når du skal liksom uttrykke det i en norsk virkelighet. Sånn, det er ikke alltid man kan være helt tro mot sensibiliteten og alt som den forfatteren utbroderer sånn i en norsk virkelighet, sånn hvis det skal gå hjem da, eller det skal kommuniseres til en norsk virkelighet da. Hvordan blir den balansen mellom det, hensyn til leseren og forfatteren? For norsk er jo ikke nødvendigvis helt likt fransk eller engelsk sånn i mange sammenhenger. Ja, jeg vil bare si ganske enkelt at det gjelder å finne balansen, og det gjør man vel ganske bra med erfaring og disse andre egenskapene som vi har vært innom her. Ellers så synes jeg at Agnete oppsummerte ganske godt et eneste år ansvar, å føle ansvar, ta ansvar for teksten, forfatteren, forlaget og leseren og det hele. Det ansvar er virkelig et nøkkelord her. Jeg synes det var veldig fint sagt. Men, ja da, men altså, sånn rent konkret så er det jo sånn at det hender at det må en note til, altså. Det hender. Altså det blir så, altså språket kan jo bli tungt tilgjengelig ved en oversettelse. Ja, det kan det. Og du sier at du pleier av og til å dele oppsettingen. Ja, det gjør jeg. Ja, rett og slett for at det skal være begriplig på norsk. For det, altså, hvis teksten, du kan si at hvis det er en tekst hvor formen er så sentral at forfatteren har ment å eksperimentere veldig, da må det jo bli sånn på norsk også. Men hvis det ikke er sånn at intensjonen er at språket skal peke på seg selv, så må jeg jo prøve å gjøre det begriplig på norsk, for ellers så har jeg jo ikke oppfylt min del av kontrakten på en måte. Mm. Nei, for jeg synes ofte dårlige oversettelser, de synes jeg særpreges av at man er litt sånn opphengt i utenlandske strukturer og former da. Ja, det vil jeg tro. At man ikke har jobbet så mye med det liksom, i forhold til norsk. Ja. Nei, det er jo meningen at man skal kunne, hvis det er sånn at språket ikke peker på seg selv, så skal du heller ikke gjøre det på norsk. Da bør man jo bruke de strukturene som finnes på norsk. Ja, man skal ikke domestisere for mye, da. Ikke gjøre det for norsk, og heller ikke eksotisere for mye, gjøre det for utenlandsk, det er jo den balansegangen. Og når du tar ansvar, så sørger du for at den er i balanse, da. Flere spørsmål? Da vil jeg gjerne takke Per Kvalle og Agnete Høie for en veldig interessant og lærerik samtale. Jeg vil også minne om at neste program i min metodeserien foregår 12. april. Da kommer Agnes Ravatn. Hun skal snakke om humor og om essayet i samtale med Marte Michelet. Men i dag, takk til dere. Takk for at du kom. Og takk til alle dere som trosset kulda i mars og kom. Tusen takk for oss. Takk for meg.